Inspirert av Lucky Doris, en svensk youtuber som er en av mine favoritter. Og jeg tenkte rett og slett at jeg skulle gjøre noe annet på kanalen for en gang siden. Jeg hiver meg på samtaler som omtaler youtubere som ikke har originalt content og sitter der og jatter med. Jeg er helt enig at det finnes ikke noe originalt content på YouTube. Fordi jeg har under dyna, og da tror jeg at jeg har veldig originalt content. Men det har jeg jo ikke. Resten av kanalen min er jo... Jeg skal snakke om barneprogrammer! Jeg var sykt fan av barne-TV når jeg var liten, og jeg så på Cartoon Network, Nickelodeon. Jeg hadde veldig lite venner og foreldre som ikke brydde seg, så jeg hadde ikke noe annet å gjøre. Jeg var sykt stor fan av å se på tegnefilm som liten, og husker at jeg lagde et helvetes rabalder hver gang jeg fikk lov å se ferdig en episode, fordi jeg skulle skole, for eksempel. Allerede der burde jeg bli testet for ADHD. Jeg har i hvert fall et par barneprogram jeg har lyst til å ta opp med dere, som jeg synes litt sånn... Litt sketchy. Please ta det jeg sier med en liten klype salt og ikke sitte der og jeg kan ikke gjøre det. Fordi jeg vet at jeg ikke tidens barn helt selv, men please, bare be nice, ok? Det første jeg har lyst til å ta opp med dere er... Televis. For det første, hva er den jævla solen som starter hver episode? Hvorfor er det en baby inni den solen? Og hva er greia med Televis? Hvorfor ser de ut som... Hva er det for noe? Altså, jeg forstår jo at dette her er barnetil, og alt skal være så kreativt, men fy faen, nå freaker det her. Altså, det eneste de gjør, altså, de snakker jo ikke engang, de går rundt og bare... Tøppekakke! Og så er det en eller annen mikrofon der som står og spytter ut masse setninger som om disse creaturesene er fanget på en liten øde øy. Og så er det en sånn der vifte som de bare sprer i sånn der fairy dust, så det er sånn, hele gjengen er høye, og så kommer den der mikrofonen, og så er det bare... Smoke weed every day. Det er dit du drar og røyker, liksom. For å ikke snakke om fuckings røyke oppførsel, så har vi da drømmehagen. For hva er det for slags lyder? En ting som jeg ble helt sinnssykt sjokkert over, helt, altså for real, var for et par år siden, så fikk jeg høre en ting om Peter Pan. Så var det bare noe, ok, jeg ser ikke på Peter Pan, bryr meg ikke så mye om det. Men så begynte jeg å se på serien Once Upon a Time, og da bare, what the fuck? Og det er sikkert mange av dere som har hørt det, men for dere som ikke har hørt det her da, så er faktisk ikke Peter Pan en hyggelig fyr. Han flyr rundt til fremmede barn, inn gjennom vinduet deres, plukker dem opp, han gjør et eller annet sånn der, vet ikke om han spiller på noe, eller et eller annet sånn, gjør at barn bare blir, det blir sånn, jeg vet ikke, jeg blir høye de også. Og barnetilfikker er høye, liksom. Så tar de tak i hånda hans, og så flyr de med Peter Pan til Never Everland, eller Drømmeland, eller hva faen det heter. Og så lever de lykkelig der i alle sine dager. Da her satt vi som små barn og bare, åh, så gøy! Bli med en fremmed flyvende mann fra vinduet, og bare, åh! Kyss meg som jeg aldri har blitt kysset før. Ok. Jeg var enormt stor fan av TV-serien Johnny Bravo. Men det har fått meg til å lure på noen greier, mamma. Hvorfor lot du meg sitte og se på det her? Var det en slags warning signal, sånn at jeg skulle se at oi, sånne menn burde jeg ikke finne. Dette skal jeg holde meg unna. Fordi at det var sånn menn var i virkelig verden. Var det her et sånt program for å få barn til å vite hva de skal holde seg unna av i fremtiden? Sånn som klasseturene vi tok med 5. klasse, hvor vi dro til fengsler og bare, her havner du ut, du ikke er snill! Som sagt, jeg vet at jeg ikke er tidens forbilde, men jeg er heller ikke laget for barn. Neste program jeg tenkte å ta med dere var Dexters Laboratorium, og jeg hadde litt sånn, ja, litt hat-elsk-forhold til det. Jeg syntes at det var dritgøy når Didi var med, altså søstra til Dexter. For det første, hva slags aksang er det han har? Fordi at når jeg satt og googlet hva slags type program jeg skulle ta med og fant Dexter, så tenkte jeg på, what the fuck? What the fuck? Jeg trodde han snakket østenansk. Men så høres det ut som han er en eller annen utvasket russer, liksom. Nei, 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 alt er ødelagt. Dette går aldri. Jeg synes det er sykt fint at liksom Cartoon Network, eller hvem faen det er nå som har laget denne serien her, har liksom tenkt at, åh, det er bra å vise at barn kan være kreative, ha det kjempegøy med ting, og voksengøy, og men altså, jeg tenker sånn, når den kiden sikkert er sånn 10 år, eller noe sånt, oppfører seg som en 30 år gammel alkoholiker som er... full og bare, åh, drager! Og kloner seg selv, sånn.
Så synes jeg det blir litt langt å dra nå. Thomas-toget. En ting jeg husker så godt fra Thomas-toget-tiden min var det at jeg sa til mamma, «Åh, mamma, Thomas-toget begynner å bli så kjedelig!» Og mamma bare, «Men det fordi du begynner å bli en stor jente, det!» Husker du så godt? Jeg var for gammel for Thomas-toget. Men jeg innså jo faktisk i senere tid at fy faen for et kjedelig program det egentlig er. Og ikke minst creepy. Hvem faen var det som kom på å smelle ansikter på tog? Få de til å ha de ekleste ansiktsuttrykkene at de skal snakke til deg. Og la sidelinje dysler trekke hovedlinjetog. Dette er jo det som gir deg konstante mareritt frem til du er 40. Nest siste tegneserie jeg tenkte å ta på med dere er Dora the Explorer! Og herregud, så irriterende hun var når hun driver og stiller disse spørsmålene her. Til og med når jeg var liten, så synes jeg ikke hun var morsom, og jeg synes hun brukte så uhyre lang tid på ting. Og jeg har fått det bekreftet senere også, når jeg har sittet og sett på det her, eller hvis jeg har stått på i bakgrunnen, jeg har vært hos fosterforeldrene mine, og jeg sitter siden av fosterbroren min, og han sitter og ser på det her. Til og med han rekker å svare 15 minutter før hun sier, «Åh, helt riktig! Kan du finne den røde blomsten?» «Ja, den ligger langt inni rasshølet ditt.» Så har vi jo våres alle kjære Albert Åberg, også kjent som den 75 år gamle bestefaren, ungfanget i en kropp på 5. Ja, eller hvor gammel er han da? 7-8 år og kler seg som bestefaren min gjør på en dag han vil sitte inne. Håret er drittynt og han har en fantasivenn, liksom. Ikke det at bestefaren min har en fantasivenn, men når man begynner å bli litt eldre da, så har man jo tendenser til å finne ting. Så. Yes, folkens! Det var videoen. Jeg håper virkelig at dere likte den. Gjerne fortell meg om dere har lyst til at jeg skal lage flere sånne her videoer. Kanskje gjøre det til en serie eller noe sånt nå. Jeg synes det var veldig gøy, og jeg fikk veldig sånn throwback og begynte å se litt på episoder, og jeg synes det var veldig gøy. Gjerne også sleng på et par ideer til videoer dere vil jeg skal lage, for jeg er i en litt sånn periode hvor jeg liksom, åh, jeg er ikke demotivert, men jeg er ikke så ekstremt motivert til å sitte og bare, hva skal jeg lage? Og så vil jeg lage det beste mulig, ikke sant? Så gjerne kom med ideer, folkens. Håper dere likte videoen. Hvis dere likte, husk å gi den en tommel opp, og snakkes vi i neste video. Hei nå!